Hva føler du nå, Roar? Jeg er ikke din del, jeg vil ha ut på en liten tur. Fått på en fin laks her, så kan det se ut som... Har han tatt på fasen? Nei, han går. Merkelig oppførsel på han da. Han vil oppover, du... kan vi ta han ned? Jeg har ikke sett han enda. Det var ikke denne turen til Lyngen til Auden her bortkastet alle jævla. Vi får jo se. Oi, ja, jeg ser den. Ja, det er en veldig fin fisk der, Roar. Nei, han bevegde seg, men klarer du få noen sidepress på han, så vi får han inn her. Han har bare hatt ett utras. Ja. Skal gå opp og se igjen. Jeg tror jeg går på tur og kommer på land. Oi, oi, oi. Åh, den... Det er i hvert fall en laks. Det er en fin fisk. Det er en veldig fin fisk. Jeg tipper den er 5-6 kilo. Oi, oi, oi. Åh, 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 åh! Oi, oi, oi! Filmer du? Åh, satan. Den her roa, den er fin. Han så veldig blank ut også. Skal jeg prøve å komme opp? Ja, jeg vil prøve det å trekke meg litt lenger bak hvis jeg har det. Ja. Ja, vi holder på toppen av gaupe for oss. Hva sier fra når du føler deg klar for å... For landing. Jeg kan ikke se. Jo, jeg ser han. Han er ganske langt i. Der er han da. Oi, oi, oi. Hva satan for en fisk. Jeg legger frem med kamera, tror jeg. Jeg tror du